gi oss ut på å spille litt sammen her helt til slutt, og ja, det har jo vært veldig mye floss inn i her i andre avdeling, og jeg synes det veldig trivelig, for han representerer liksom noe veldig rotekte for trekspill, og samtidig som han har liksom en personlig og god vri på det. Nå skal vi spille en sånn typisk italiensk melodi, en tarantella, som heter Bel Fior, og vi glemte å skrive i det programmet, det at han som har arrangert det, det også en veldig kjent trekspiller som heter Henry Hågenrud, som har skrivet det arrangementet. Vi skal spille.